I came to win, to fight. Da skal jeg svare på spørsmålsrunda som jeg hadde for en liten stund tilbake. Så da bare kjører vi på. Hvem du liker? Jeg liker ingen nå for tiden. Favorittsong? Det er ikke en favorittsong, for jeg liker så mye musikk. Men som jeg har sagt tidligere, så er det Justin Bieber-serien som står på i bilen. Og jeg liker veldig godt Be Alright og Believe. Jeg skal legge ut noen under. Favorittsmat? Da tror jeg faktisk at det må være taco. Vi hadde jo også i veggisveka, bare uten kjøttdeig. Og det var veldig godt, så... Og jeg blir aldri lei av taco, så jeg tror at... Hva kjenner jeg liker? Jeg liker gutta. Jeg er 100% hetero. Svaret i video er henne på nå. Hvorfor begynte du å blogge? Det var fordi at Astrid fikk seg blogg først. Og det var nytt og virket veldig gøy, så jeg prøvde. Og nå har jeg hatt bloggen i cirka 1,5 år, så... Blogget. Jeg likte det veldig godt. Jeg synes det var gøy å på en måte dele det jeg gjør på interessene mine og sånt. Hvor mange lesere har du sånn cirka daglig? Jeg har ikke lagt sammen leserne, men blogg.no legger sammen sidevisningene automatisk. Så i gjennomsnitt har jeg hatt 51 sidevisninger hver dag denne veka. Hvordan har du det daglig? Takk som spør. Jeg har det veldig bra, og jeg ler veldig masse. Så jeg har det bare supert. Hvem er favoritttonen din? Det må nå være ansett at det er Farao. Hvem er bestvennen din? Bestvennen min, det er jo Marianne som bor i Ålesund. Prosper to rise to fly. Så da håper jeg at dere fikk svar på alle spørsmålene dere lurte på. Og så tenker jeg at jeg kjører en ny spørsmålsrunde igjen om en liten stund. Ja. Ha det! Ok, så da skal jeg svare på spørsmålsrunden. Hallo! Da skal jeg svare på spørsmålsrunden. Fordi dere lurte på om jeg kunne... Hallo! Da skal jeg svare på spørsmålsrunden som jeg hadde for en liten stund tilbake. Så da bare kjører vi på. Satser på at dette her blir siste filmen, som verdt å filme.